Er det da som gjør at når resten av laget faller ett og to og tre hakk, at Adam Gyven klarer å fortsette å være den kraften? Fordi at han en mye bedre fotballspiller enn alle de andre på her. Så enkelt det faktisk. Han har en basisteknikk og et blikk for spillet, ikke minst, som langt over på en del av de andre som på der. Og det jo det som skjer mot Nybergsund mye, fordi at i vinter så har han gitt ballen til Adam, og han har gjort noe med. Og mot Nybergsund så var ikke han på der, og da ble det helt kaos. Det kanskje den dårligste killen jeg har sett på 25 år. Men i denne andre omgangen så det flere spillere som melder seg på og også tidligvis med på å gjøre hverandre gode. Ja, jeg synes det Martin Linnes har hatt en veldig dårlig sesongstart. Vi hadde store forhåpninger til han i vinter, men fikk rødt i Alta og stod mot Nybergsund, men i dag synes jeg at den blir bare bedre og bedre. Og Solund kommer inn, og jeg ville ha banket på ham fra start ganske kjapt her, hvis han fortsetter å gjøre sånn innpasset. Ja, for en spiller som skårer mål det Kiel trenger først og fremst kanskje, når særlig en kamp som i dag hvor sjansene kommer. Ja, det alltid viktig å sette de sjansene man får, og det ikke alltid man får like mange som man fikk i dag heller. Så det klart at de gangene man får muligheten, så det viktig at han setter der. Men det klart, Kim blir vel kanskje mer en sånn rollespiller til tider, ikke sant? Han der for å true bakrommet, han der med farten sin, og skal jo sies til Kim sitt forsvar at det ikke alltid vi like flinke til å utnytte bakrommet eller når det der. Og ofte så blir passningene for korte og stopper og tar dem unna. Og jeg synes i første omgang også at det på en måte blir stående for mye ved frontledet der. At det blir stående med rett og slett feilvett i stedet for å true det bakrommet som der. Men Kim er en typisk bakgrunnspiss, og Magnus blir litt annen type igjen. Så det klart at du har jo en viss variasjon der med de to i front. Bruker man Kim Holmen og de kapasitetene han innehar litt feil? Altså, det som Morten sier, han jo en bakgrunnsspiller. Han skal jo ikke være en mann i hånd, sånn som det var i fjor. Så Kim jo kanskje litt... Det kanskje litt lettere å bruke den på bortebanen når forsvaret til motstanderen står høyere. Fordi at i dag er det veldig få meter mellom keeperen og midtforsvaret til høyre. Sånn sett så lider han litt under det, og da synes jeg det veldig moro å se at det kommer en litt annen type spiller som da bedre på andre ting. Det sitter i huet, blogget du om Kiel tidligere i sesongen. Hvorfor bruker de 45 minutter også i dag på plutselig skjønne at vi kan vinne dette her? Nei, altså, jeg vil tro at det sitter de to bortekampene mot Alta og Nybergsund. Det blir jo ikke kvitt sånn uten å ha spilt fotball igjen, som betyr noe. Så det har nok litt å si, og samtidig så er det å score mål, det preger både fotballspillere og fotballkamper og publikum og dommer og alt som er. Så etter at de fikk 1-0, så det nesten det som skuffer meg mest, at de ikke gjør mer uttale etter 1-0, for da må vi høre frem. Men ikke sant, etter de to foregående kampene så hørte vi jo trenere og andre si at det var liksom vanskelig å få folk i gang. Altså det virker nesten som om man må bruke tid på trening for å motivere spillere. Det for meg et litt sånn rødt flagg, altså. Det litt faresignal. Hvis trenere må bruke tid på å motivere spillere på å spille av dekoligaen fra runde 2-3 og utover, altså den motivasjonen må jo spillere ha i seg selv, og den passion må de grave fram selv, altså. Og hvis det blir på en måte det man må lete etter og finne her, så da kan det hende vi har et litt større problem enn Ja, det er helt enig, og Per prater om det her på, vi hadde en nettblogg, eller nettchat her for 2-3 uker siden. Og det var jo snakk om at gutta ville gå for opprykk. Og det klart at nå har de 4 poeng etter 4 kamper. Så det klart på tide å stikke fingeren i jorda, og så begynne å gjøre det enkle og gjøre håndarbeidet skikkelig. Nå snakker vi da om spillere som har rykket ned og ikke klarer å finne den spillegleden i Adecco-ligaen, eller hva er det som er problemet? Nei, jeg vil ikke tro det. Altså, de spillere som har rykket ned nå, bortsett fra Gyven, som da var ønsket Hønefoss i august, så det spillere som ikke var gode nok for Eliteserien. Så enten så får de begynne med noe annet, eller så får de vise det ut her at de har lyst til å spille fotball. Jeg synes det skal sies og gi rettferdighetens navn at, ja, den sagt som vanlig, så har jo Kiel også i år på en måte bygge opp en ny stall, ikke sant? Man begynner nesten litt med 2-2 med hender. Som vi har gjort de siste årene. Masse nye spillere inn. Dette her skal sy sammen. Det har til og med kommet inn spillere helt på tampen her. Dosso kom jo vel rett før overgangsvinduet stengte. Så det klart at dette kan ta litt tid å få satt sammen. Og så må man bare håpe at ikke den tida går helt fra det. At man bruker halve sesongen på å sette et lag. Ja, men altså, det mange nye inn, og det veldig mange ut. Så mange flere ut enn inn. Ja. Men samtidig så de 4 foran, det jo...
4-5 av de som foran, den spilte jo der I fjor. Så bærebjelken, det Kalle Torp som borte fra de som spilte offensivt mye av sesongen. Altså. Ja, du, som du sier så har mange spillere gått ut, mange har kommet inn, sånn var det I fjor, sånn var det året før der har dette blitt kulturen I Kiel, at man skal rullere mye. Jeg håper jo ikke, jeg håper jo ikke det. Altså den gjennomtrekket som har vært I Kiel, den har vært ekstrem. Og da snakker vi om helt ekstrem, og jeg tror ikke det så mange som kan vise til den gjennomtrekken de siste årene. Glomdalen hadde vel en sak her I fjor, hvilket jeg kan huske, og da mener jeg 48 spillere man hadde hentet inn på 2007. Og det klart at plutselig på de 12-13 som har kommet I år, så det oppe I over 60 spillere, og det klart det helt ekstremt. I tillegg så har det vært trenere og ledere nærmest ut og inn, men det jo klart at dette her man prøver å ta tak I nå, vil jeg tro. Man har fått økonomien på stell og skal begynne å bygge derfra. Så får vi jo håpe at kontinuiteten bedres på spillersiden. Du har jo opplevd mye av denne gjennomtrekken da, fra innsiden, kan du si noe om det? Du har jo også vært med på å hente mange av disse spillerne inn. Ja, det har jeg. Og veldig mange av de som har vært på vei ut har vi jo hatt lyst til å beholde også. Men ikke vært I posisjon til å kunne reforhandle tidlig nok, og det klart det også et kjempeproblem. Man vet ikke hvilken divisjon man spiller I, man vet ikke hvilken økonomi man har, man vet ikke hvem som trener laget, og de tingene der ofte ting som spillere vil ha svar på når de sitter I juni, juli og skal skrive en ny kontrakt. Men hvis man fortsetter sånn som de spiller nå, så vet man godt I hvilken divisjon man spiller neste år. Ja, det får vi da håpe. Jeg tror ikke vi skal finne saga etter de fire kampene her, det tror jeg ikke, men I hvert fall, vi skal ikke begynne å snakke om nedrykk enda, og det tror jeg ikke Kiel gjør heller, det ikke, rykker ikke ned fra den av de kollegaene her, det tror jeg ikke. Nei, jeg tror ikke de gjør det, men og det veldig viktig at publikum møter opp I dag, det faktisk veldig overrasket over, for jeg fikk I hvert fall 30 tekstmeldinger etter Nybergsundkampen forrige år, der folk sa at de ikke skulle gjennomføre på lenge. Så det var veldig positivt, og så det litt sånn som vi har pratet om alle sammen de siste månedene, at det kommer til å svinge, og det en omstillingsfase. Så det kommer til å bli en sesong som kommer til å være kjempekamper og elendige kamper, og det har vi jo nesten til dels allerede. Så det tror jeg vi får mange av dem utover. Kiel-trener Per Brogland sa at han ikke har tenkt så mye på hvordan Kiel skal stille til kamp mot Sandefjord enda. Vi kan jo tenke litt på det her. Hva vil Kiel tenke på når de skal møte Sandefjord på bortebane? Da vil jeg jo tro at de først og fremst har fokus på den cup-kampen de skal igjennom. For det vel en cup-runde først, ikke det? Jo. Ja. Så det klart at og det kan jo fort bli en veldig positiv opplevelse for de gutta her også. Forhåpentligvis så får de komme ut og styre kampen og kanskje score litt mål og gjennom det bygge opp et skjørt litt, og det, så vi får jo håpe at det går den veien, sånn at man kan ta med seg det inn igjen I forberedelsene til Sandefjord. Ja, neste kamp jo da mot Fjellhammer I køppen. Der skal vi vel tørre å tro på avansement. Ja, det går jo det. Men det klart, Fjellhammer har åpnet bra ettersom jeg har sett I tredje divisjon. Og det bortekamp, og det køpp og alt det der. Så, vi sleit oss til 1-0 mot Oldenborg I fjor, husker jeg. Så. Ja, da, og jeg var vel på flisa for 3 år siden da det ble ja. Straffekonkamp. Så alt kan skje. Alt kan skje, men det klart vi må tro at Kiel klarer det. Og det å få skjørt litt der, det går mye på om de kan få en tidlig ledelse og kunne spille litt fotball. Så får vi se. Kan den kampen være litt avgjørende for hvordan laget møter til kamp mot Sandefjord? At de klarer å være på hugget og de tingene vi har snakket om at de ikke har klart I dag? Hvis jeg skjønner Brogland rett her, så går det jo litt på det mentale. Og det klart, som jeg sier, får de en god opplevelse mot Fjellhammer og skårer mye mål og kan få spille sitt spill, og så vil jo det gi selvtillit uten tvil. Så får vi håpe at de som er utenfor her og utenfor elveren, eller de 12-13 som inne, virkelig melder seg på treninger og sånne ting, og tar sitt ansvar bevisst I forhold til å holde ting I gang, og ikke bare til stede. Det kan også fort være en fare når man har så mange unge spillere I stallen, at man liksom fornøyd med å ha kommet dit. Håper jo at de aller fleste av dem sultne og virkelig vil inn og spille, og det litt sånn, blir litt inspirert av det Solum gjorde I dag, kanskje. Nå jo Sandefjord det ene laget som havnet bak Kiel på tippeliga-tabellen I fjor. Kan Kiel vise seg å bli en slags favoritt mot Sandefjord? Nei, det synes jeg drøyt. Sandefjord har satsa etter evne I år, og det mye mer enn det Kiel har gjort.
Men de har fått en veldig dårlig start. De tappte mot Mjøndalen nå i dag. Espen Nystuen ble utvist, så alt ikke fryd og gammel der heller. Men jeg tror nok vi skal vente et ekstremt aggressivt Sandefjord-lag i neste serierunde, det vil jeg tro. Men det kan hende passe Kiel bedre å spille mot et sånt lag enn et lag som ligger lavt. Bra for Kiel at Nystuen ute? Ja, jeg synes det synd på Espen, men det bra for Kiel. Du enig i det? Ja, ja, selvfølgelig. Altså, han jo en av de beste midtstopperne.